Velkommen inn i frørommet til Bergen Botaniske Hage. På programmet vårt i år så har vi et arrangement som heter Løk og frø. Men på grunn av smittevernhensyn så har vi valgt å gjøre dette arrangementet digitalt i år. Vi kommer derfor til å vise en del videosnutter som omhandler tema frø og løk. Og nå skal vi snakke om frø her i frørommet vårt. Så hva er nå egentlig et frø? Et frø, det er bare en helt genial oppfinnelse som er bare helt nødvendig for all livet på jorda nå. Plantene utviklet seg og fant opp denne oppfinnelsen frø, som gjorde at de kunne utvikle seg og spre seg på en helt ny måte. Det er en så genial oppfinnelse, så det må vi se litt nærmere på. Så her er det en helt vanlig mandel som vi har delt i to. En mandel har altså et frøskall, et tynt brunt frøskall, og inni mandelen så ser vi nesten alt det hvite her er opplagsnæring eller matpakke som den lille embryoet eller babyen til mandeltreet her har med seg. Den lille knuppen her på tuppen, her kan du se merket, og her er den. Det her kan dere også tenke på når dere spiser pianøtter, at det er en liten sånn klump mellom de to delene av en pianøtt. Og det er embryo og babyen. Her i kjøkkenvinduet så har vi tatt litt husholdningspapir og vann, og så har vi strødd på noen karsefrø som har ligget der i noen dager. Og da ser dere resultatet, at det kommer mange fine grønne spirer. Og da kan vi se at frøskallene, de brune, ligger igjen, og så har den lille kimen vokst opp. Den har både vokst opp og ned. Skal vi se, her har vi en som er veldig fin. Den lille kimen som vi så i stad, den har vokst ned med en liten rot og en stengel og blader. Og i og med at vi har kun tilsatt vann til den her, så har den brukt den lille matpakka den hadde med seg til å produsere dette her. Sammen med sollys, selvfølgelig.